Jensen skal ikke som polititjenestemann i sin stilling ta imot noe av verdi fra Cappelen, og det skal lite til før forholdet må anses som grovt. Også her blir det som i forhold til spørsmål 1, at hver og en av dere kan komme til at ulike korrupsjonshandlinger er bevist, og skal svare ja på skyldspørsmålet. Lett å forstå at det har vært tøft for Eirik Jensen å sitte og høre på aktoratets prosedyre, der de har gått til hardt angrep på hans troverdighet og hans historiefortelling, og tegnet et svært lite flatterende bilde av en politimann som på ingen måte har oppført seg slik som en politimann skal gjøre, og som har inngått et kriminelt samarbeid med en storsmugler over veldig mange år, og et samarbeid som de jo har skissert startet allerede tilbake i 1993, da de to møttes første gang. For å sikre at ingen blir uskyldig dømt, må prinsippet om at rimelig tvil kommer tiltalt til det gode håndheves strengt. Og det gjelder altså på alle momenter, alle punkter innenfor straffesaken, og dere skal avgjøre skyldspørsmål, så dere skal sånn sett være sikre. Hvordan vil du oppsummere dagen med prosedyrer? Det må jo være en glimrende kombinasjon å få begge de delene. Det er klart at saken handler jo mye om juss, så da må vi også ha en bolk på det. Men det viktigste for oss er jo at Jensen ikke har gjort det som han er anklaget for fra Cappelen sin side, og at han sånn sett ikke er skyldig. Det avgjørende punktet er jo naturligvis at det er ikke ført, og knapt forsøkt ført, bevis for at Eirik Jensen har medvirket til noen som helst av de 20 innførsler som er oppramset i vår tiltalebeslutning.